Hei, jeg heter Eira Kluge, og jeg jobber i Foreningen Les. I Foreningen Les jobber vi for å få flest mulig til å lese mer, spesielt barn og unge. Og en av de tingene vi gjør for å oppnå dette, er å lage antologien tekst. I denne boka så finner du smakebiter fra mange forskjellige ungdomsbøker. Her vil du finne utdrag som er spennende, skumle, romantiske, altså noe for enhver smak. Du er en av 115 000 ungdommer som nå får denne boka til odel og eie. Tittelen på årets tekstaksjon er På sidelinja. Og det har vi valgt fordi at mange av hovedpersonene på forskjellige måter er litt utenfor. På vår nye nettside for ungdom, denboka.no, kan du lytte til utdragene samt finne mye annet spennende. Som for eksempel informasjon om årets tekstkonkurranse. For å delta, så må du alene eller sammen med klassen din lytte til hørespillet og finne ut hvilket utdrag de tre hovedpersonene kommer fra. Vi deler ut mange fine premier. Finn ut mer på denboka.no. Riktig god lesning og lykke til med årets tekstaksjon.